Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Pablo Escobar, han var jo en veldig, og er, for han har gått i historien som den han er. Men han, altså var, fordi han lever jo ikke nå. Han har vært død ganske lenge, flere år. Men det som er med historien da, er jo at alle disse personene, om det er, altså han er en person da, men når det gjelder alle fæle personer, alle gode personer, de blir jo en del av historien da. Og en sånn person som Pablo Escobar, han har jo gått inn i historien som en veldig fæl person da. Og den Narcos-serien, den portrettet virkelig han altså. Det er en serie som jeg synes at du og dere som ser denne videoen burde få med dere. Altså du og dere burde få med dere den serien. Du burde få med den serien, og dere burde få med den serien. Jeg kommer til å legge en link i kommentarfeltet under denne videoen. En link til en av scenene i en av episodene. Det er ikke hele sånn altså hele scenen da, sånn som det er når du da ser en serie, ikke sant? Når du ser en serie, så er, ikke sant, så ser du jo hele episoder. Men den scenen da, eller det blir mer, ja, det er mer riktig å si klippet da, som jeg kommer til å legge linken til i kommentarfeltet under denne videoen, linken til en av de som er et klipp da, av en av de narkos-scenene. Jeg kommer til å legge linken da til et av de klippene, linken til et av klippene av den narkos-scenen i kommentarfeltet under denne videoen. Jeg prøver å forklare på en enkel måte, men ja, det er en tendens til å gå rundt grøten, men det er ikke min hensikt, altså. Men hvertfall Narcos, det er hvertfall en serie jeg vil anbefale. Hvis du eller dere som ser denne videoen ikke har sett den serien, det er en så fabelaktig serie, og det er han som spiller Pablo Escobar. Wagner Moura, jeg vet ikke hva jeg er. Wagner er vel riktig uttalelse, men etternavnet Moura. Jeg er ikke helt sikker, men i hvert fall så han spiller jo utrolig bra da. Men alle de som er med i serien da, det jeg har sett da, fordi jeg er litt usikker, men jeg har sett for det er jo du har Narcos, men så er det også en serie som jeg tror er den samme serien som Narcos, bare at det er en serie som heter Narcos Mexico. Jeg vet ikke om det høres ut som at den har en sammenheng med den som ikke heter Narcos Mexico. Narcos Mexico er en oppfølgerserie av den serien som ikke heter Narcos Mexico. Akkurat den Narcos Mexico, den tror jeg har bare sett litt av, eller jeg har sett noen episoder, men at jeg ikke har sett hele alle episodene. Akkurat det er jeg ikke helt sikker på da, men i hvert fall det jeg har sett da, av Narcos, jeg har i hvert fall sett alle episodene av den Narcos som ikke heter Mexico, den som ikke heter Narcos Mexico. Den som kun heter Narcos, den serien har jeg sett alle episodene, og det er helt fabelaktig. Alle skuespillere, alle som er med, spiller jo så utrolig bra på hver sin måte da. Og det klippet jeg tenkte å legge linken til i kommentarfeltet under denne videoen, det er et klipp av en scene da Pablo, da, som er da spilt av han Wagner Moura, ja. Det er da han dreper
Kolonel Carillo, ja. Kolonel Carillo, uansett, så ja da. Og hvis du eller dere som ser denne videoen, har sett i hvert fall den som heter Kunarkos, da, så vil jeg gjerne vite det i kommentarfeltet under denne videoen. Men jeg vil også vite i kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere som ser denne videoen, har sett både da, den som heter Narcos, og den som heter Narcos Mexico. Jeg vil gjerne vite, da. Generelt. Om måten, da. Altså, det er så utrolig bra lagd, vet du. Det er egentlig et klipp jeg egentlig kanskje kunne tatt med isteden, men det kanskje jeg kan gjøre ved en annen anledning. Men det derre klippet, for det er vel heller ikke hele scenen, da. Sånn hele, ja. Hvis du og dere skjønner hva jeg mener, men det og det gjetter jeg vel at dere gjør. Jo, dere gjør. Det er mer riktig å si klipp, da. Men i hvert fall så det klippet, da, som også er på YouTube, da. Da han Pablo Escobar ble drept, han også en av hans menn, da. Som er vel hans siste av hans menn som er igjen. Som ble drept da før Pablo Escobar, da. Det er jo altså det er ikke sant at begge de to da ble drept med en gang. Det er skikkelig kamp, altså. Skikkelig skyting, og det er skikkelig sånn veldig sånn detaljert lagd, syns jeg, og det er jeg veldig glad for. For at det hadde blitt veldig kjedelig hvis det hadde vært sånn at når de da skulle lage da den scenen, at de bare hadde lagd det sånn at det ble storma, og så ble begge to drept med en gang. Det er veldig bra at det er lagd sånn at det er detaljert, da. Altså, ikke det at jeg er noen sånn tilhenger av vold, altså. For det er jeg ikke, men jeg liker action. Det er det det handler om. Det er ikke sånn at jeg liker vold. At jeg liksom var overtent av det og liksom roker til det. Nei, ja. Nei, men altså, jeg er ikke noen sånn tilhenger av vold. Det er bare at det handler om at jeg liker action. Og da, når det kommer til den Narcos-serien, som jeg veit at jeg har Den som ikke heter Narcos Mexico, den som heter da kun Narcos. For den som kun heter Narcos, den har jeg jo sett alle episodene av. Tidligere. Og så har jeg da begynt igjen å se igjen, da. Men jeg har sett alle av de Narcos av den Narcos den som heter kun Narcos. Og jeg har sett alle før, da. Eller tidligere har jeg sett alle, men så har jeg begynt å se på nytt igjen, da. Ja. Og kommet så å si på slutten. Da. Ja. Så å si etter jul, ja. Men iallfall så jeg føler at altså Narcos er en så utrolig bra serie, og det er ikke det at jeg ikke sant, man, altså, det er ikke det at jeg er ikke fan av Pablo Escobar. Eller noen annen kriminell person. Det er bare det at det handler om at altså når jeg er en sånn altså en person som Pablo Escobar, da, som er kjent, da, på grunn av den han var og er, da, altså er på grunn av historien. Det er jo sånn, da, at ikke sant, det er jo sånn som det er jo sånn med Hitler, ikke sant, at han er jo han er jo kjent for den han var og den han er. Altså er på grunn av historien. Og så har du da Mahatma Gandhi, som da var en god person og er på grunn av historien. Ja. Så det er jo, ikke sant, det er jo også, ja, så er det da en annen god person, er jo da Mother Teresa, eller Moder Teresa, eller Mor Teresa, ja. Som er jo da en annen god person, da, som var det, men som også er pga. historien. Ja. Så det fins jo både gode
Ja, altså det finnes både gode personer, men det finnes dårlige personer, eller onde personer, ja. Og en sånn person da, som Pablo Escobar, som ikke er en god person da, som er en dårlig, som er en, ja, ond eller, ja, dårlig eller ond person da. Så er det jo sånn da at, ikke sant, den han er, ikke sant, den, eller var, og er da, er med historien, at det er det at det er kjent, og da, ikke sant, da er det jo kommet en sånn serie sånn som Narcos da. Selv om da han blir jo da han er, altså det er jo da til sesong 2 som da er om Pablo Escobar da, og hans regime, også flere andre, tror jeg, ja. Det er vel ikke kun om han og hans regime, men at det er hovedsakelig det da, og så blir han drept, og da i treeren så er det jo da den tredje sesongen, altså nå mener jeg Narcos da, ikke den som heter Narcos Mexico, men den som kun heter Narcos, for da i den Narcos da, så er det da fra sesong 1 og til sesong 2, så er det da hovedsakelig om Pablo Escobar, og så blir han drept i sesong 2, ja, og det tror jeg da, i denne episoden han ble drept, da er det den siste episoden av sesong 2. Ja, etter jeg kan huske, men jeg husker ikke sånn nøyaktig da, men i hvert fall så er det ikke da, når du kommer til sesong 3, så er det ikke da, da er du ikke om Pablo Escobar. Nei. Det er mulig, altså, det er det da om, det er det om Miguel Rodriguez, og Gilberto Rodriguez, ja, og Pacho Herrera, eller ja. Det er ikke sant, for det er jo Pablo Escobar ute av bildet da, ja. Så er det vel en til, eller noe, tror jeg, eller ja. Ja, i hvert fall så er det da, ikke sant, det er jo han, ikke sant, det er jo han i sesong 3, så er det jo da Pablo Escobar, det er ikke om han da, nei. Det er det da om andre som også da har vært om i også sesong 1 og 2 av den som kun heter Narcos da. Men at det er ja, eller, altså det er mulig jeg husker feil, men altså jeg vet i hvert fall at når Pablo Escobar, etter at han har blitt drept da, i serien da, så da er jo, ikke sant, det er jo ikke han, det er jo han ute av bildet. Ja, så da er det ikke han det handler om, nei. Men mens han da, før han ble drept da, så var det jo også andre også. Som det handler om, ja, og som det handler fortsatt videre om etter Pablo Escobar da, ja. Tar jeg feil da, altså hvis jeg tar feil om den narkoseen, hvis jeg tar feil på en eller annen måte, eller på flere måter, så vil jeg gjerne vite det. Jeg vil gjerne vite det også, i kommentarfeltet under denne videoen. Jeg forklarer jo det sånn som jeg tror er riktig da, eller sånn som jeg har, eller sånn som jeg oppfatter det, ja. Og så vil jeg gjerne vite da, jeg vil også vite da, i kommentarfeltet under denne videoen, hvis du eller dere som ser denne videoen har sett, ja, om du eller dere som ser denne videoen kun har sett da den narkos som ikke heter Narcos Mexico, men som kun heter narkos, eller hvis du eller dere som ser denne videoen også har sett den som heter narkos og den som heter Narcos Mexico. Ja, altså hvis du eller dere som ser denne videoen har sett begge da, altså både da den som kun heter narkos og den som heter Narcos Mexico, så ja. Ja, uansett da, så vil jeg gjerne vite da. Ja. Ja, og så språket, det er jo da spansk, sånn som jeg forstår det. Det er jo da som, det er språket da, ja, som jeg gjetter også er
i den Narcos Mexico. Men jeg veit at det er det i den som heter Narcos, ikke som ikke heter Narcos Mexico, da. Men altså det klippet da, som jeg kommer til å legge i kommentarfeltet under denne videoen, det er jo da, ikke sant, språket er spansk, men det er teksta, da. I det klippet, i hvert fall, så er det for når man kjøper serien. Ja, den er jo på Netflix, og da er det jo teksta. Da kan man jo få norsk tekst. Men på det klippet da, som jeg skal legge linken til, da, i kommentarfeltet under denne videoen, så er det da ikke norsk tekst, da. Men det er jo teksta på engelsk, altså. Ja. Men jeg har ikke den jeg har sett den flere, da, men jeg har ikke den som heter da kun Narcos, da. Jeg har ikke sesong 3 av den. Fordi Men jeg, altså, jeg har sett den, altså, fordi jeg har sett den på Netflix. Og det er den jeg er i gang med å se igjen, da. Som jeg tror jeg har sett snart ferdig igjen. Men jeg har valgt å ikke kjøpe da den Narcos, den som heter kun Narcos, og ikke Narcos Mexico, da. Den som heter kun Narcos, har jeg valgt å ikke kjøpe sesong 3, ja. Fordi at den er visst ikke teksta på norsk. Fordi sesong 1 og 2 av den Narcos, altså den som kun heter Narcos, den har jeg på Blu-ray. De har jeg på Blu-ray. Og jeg har funnet ut, altså. Og den sesong 1 og 2 kjøpte jeg da på platekompani på Oslo City. Og de har også, i hvert fall hadde, da, eller jeg vet ikke om de har nå, men de hadde i hvert fall sesong 3 også, men ikke med norsk tekst, så da har jeg valgt å ikke kjøpe den sesong 3, da. Av den som kunne hete Narcos, da. Ja, uansett. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.